sikreste plassen er mot nord eller sør. En plass ikke har vært før. En som er bra, der jeg slipper tenke på å dra. Jeg kjører en vei som går over høye fjell. Har ingen kjente der, men reiser lill. Irriterer meg så. Jeg kan ikke slå meg til ro. Stopp all sit. Men enda bestandig med hit og dit. Jeg har nå vært så mange plasser, men ingen tar deg passa. Hvor det her, det grønne grasser? Jeg tar oss snart ikke lenger masse. Jeg møtte en mann som så på meg så sant. Finn ikke grønner gras noen andre stand. Og hvor meiten med det? Jeg tror nå at snart skal det skje. Kanskje skjer det ikke her, men så burde det der. Jeg har nå vært så mange plasser, men ingen tar deg passa. Hvor er det grønne graset?